Det er et godt eksempel på integrasjon som har foregått her. Vi har jo funnet oss begge to godt til rette i miljøet her, og vi har hatt gode opplevelser. Vi har opplevd et nytt miljø som for så vidt var oss fremmed. Jeg går ut ifra at Tove også følte det i starten. Vi har også opplevd å reise på landet om sommeren, men vi var jo små, og vi hadde ikke noe klar formening om hva jordbruket gikk ut på. Men det har vi jo fått i stor grad her. Og vi har hatt det godt i den tiden vi har vært her. Jeg har også lyst til å nevne at den tiden jeg var ute og reiste i jobbsammenheng, så besøkte jeg jo Tove og Halvor, du het Halvor på den tiden, i Oslo. Det er begge navn. Det er godt. Og det er jo en liten morsom historie som Tove fortalte meg her en kveld vi satt på residensen på campingplassen. Og det var vel første gangen jeg var og besøkte dere i Sandakerveien i Oslo. Og Tove hadde fått en klare oppfatning av at jentene fra Rye, det var skikkelige husmødre og flinke kokker. Ja. Og hun var litt engstelig for situasjonen når jeg skulle komme på besøk for første gang, og resultatet var vel at hun strevet fælt med noen koteletter som forvoldte masse røk og damp. Ja, helt riktig. Men jeg må jo si det at det gikk veldig bra. Jeg overlevde, og det var godt. Jeg skal bare forsøke å lage noe bedre til neste gang. Ikke seie koteletter. Du er ikke fylt av samme skrekk heller som nei, det har lagt seg gangen, litt. Det har lagt seg litt. Det høres bra ut. Ja. Neida, men skal jeg si på vegne av innvandrerne så vil jeg få lov til å takke for at vi har fått vært med på denne samlingen og alle de samlingene vi har vært med på tidligere. Og jeg håper at vi kan fortsette med det også i tida fremover. Hjertelig takk til dere alle sammen.